Har du slurpestyle? Hæ? På torsdag i forrige uke så ble jeg innlagt på sykehus, hvor jeg måtte være i 3 dager. Derfor så kom det ingen Ask HC da. Tusen takk til alle som har sendt meg god bedringmelding på Twitter og Instagram. Jeg har fått så sinnssykt mange, og jeg klarer ikke å svare på alle, fordi da må jeg på en måte sette av en uke til å gjøre det. Men jeg har fått veldig mange spørsmål om hva som skjedde og alt sånn, og jeg orker ikke å gjenta meg 100 ganger. Så hvis du vil lese historien om hva som skjedde, og ja, hva som skjedde, historien, så kan du finne et innlegg nede i den underbar-tingen der nede på hverdagsbloggen min. Der står alt det jeg har lyst til å dele. Nå kaster vi oss inn i en Ask HC, og dette er episode 9. Kan stater i USA sammenlignes med fylker i Norge? Nesten på den måten at det er på en måte avgrensede områder, men det som er annerledes med USA er at for det første det er mye større. Det skjønte dere. Og i tillegg så er hver stat på en måte et lite land. I fylkene i Norge så er det selvfølgelig noen lover og regler som varierer litt. Hvorfor sier jeg det? Jeg har ikke peiling, det kan hende, vet ikke. Er det sånn? Ingen anelse. Men her i USA så er det veldig stor forskjell mellom de ulike statene. Altså type har de dødsstraff, har de ikke dødsstraff. Veldig, veldig, veldig annerledes. Du kan på en måte tenke på hver stat som et land. Det eneste som på en måte forener dem er at de snakker samme språk, og at de på en måte er veldig sånn, Amerika! Er det tydelige forskjeller på dialekter i USA? Akkurat like stor forskjell som det der på dialekter i Norge. Jeg synes du er utrolig flink til å gi faen, takk. Men hvordan klarer du det? Var du sånn som ungdom også? Ikke det helt tatt. Nei. Jeg tror på en måte du må stille deg det spørsmålet, hvorfor skal andre få lov til å bestemme hvordan du skal ha det eller føle deg? Jeg klarer ikke å finne et eneste godt svar på det, så derfor så ble jeg litt sånn, fuck det her, unnskyld. Hvorfor bry seg? Jeg var ikke sånn som ungdom i det hele tatt. Jeg tror i aller høyeste grad det er noen som kommer med alderen, og når du på en måte blir litt sånn dratt ned av folk, så blir du litt sånn, hvorfor skal jeg bry meg om det her? Sannsynligvis så bryr ikke du deg om hva som foregår i andres liv, så hvorfor skal da andre ha påvirkning på ditt liv? Gir ikke mening. Men som ungdom er man alltid usikker, så hvis du ikke får det til når du er ung, fortvil ikke. Hva er det du tygger på nå? Greit. Fortvil ikke, det er som regel noe som kommer når du blir litt eldre. Hva er det absolutt verste du vet? Dyremishandling og janteloven. Kanskje litt rart spørsmål, men hva er det dyreste du har i huset ditt? Forlovelsesringen min, utvilsomt. Det dyreste vi som finnes. Hvorfor må dere tygge? Absolutt det dyreste vi har i huset, og det dyreste jeg har eid i hele mitt liv. Liker du Grey's Anatomy? Nei. Har du noen gang vært i Førde? Ja, jeg har vært i Førde enormt mange ganger. Jeg var der vel hvert år i type 13-14 år, fordi jeg har familie i halvannen time, to timer unna Førde, og jeg har familie i Førde også. Hele halve familien min, det høres jævlig leit ut. Hele farssiden av familien min er fra Sunnfjord, så Førde. Yes. Hvilket fag tok du på ungdomsskolen? Jeg tenker da du refererer til sånn tysk-fransk, blablabla. Jeg tok tysk. Bor du i leilighet eller hus? Akkurat nå leier vi leilighet. Vi har på en måte ikke villet kjøpe hus. Vi er litt sånn, hvor skal vi kjøpe huset? Men nå driver vi faktisk og leter etter et hus hvis vi kjøper bra. Så forhåpentligvis så vil det skje veldig snart. Hvilket redigeringsprogram bruker du? iMovie. Hvor mange lesere har du i begge bloggene dine? Jeg må helt ærlig innrømme at jeg følger ikke med på det, fordi jeg... 1. blir skremt, og 2. ikke synes det har noe å si i det hele tatt. Så noen tusen, vet ikke. Hadde du kalde føtter før bryllupet ditt, angrer du noen gang på at du gifte deg med R? Ingen kalde føtter i det hele tatt. Har jeg angret på det? Never. Har du noen gang hatt en fisk? Nei. Liker du mango? Ja. Hva er favorittmaten din? Sushi. Sushi, sushi. Sushi, sushi. Hva synes du om rasen Shetland Sheepdog? De er litt små. Jeg liker liksom litt sånn større hunder, jeg. Men de er veldig nusselige. De er litt sånn pointy, men de er kule. Leser du norske nyheter på nett, eller bare de som er fra det stedet du bor? Jeg leser ikke nyheter i det hele tatt. Hvor gammel var du når du møtte mannen din? Jeg møtte han for 3 år siden, så da var jeg 23. Hvor gammel synes du man bør være for å ha kjæreste og gifte seg? Jeg tror kanskje vi skiller på de to, for det er veldig stor forskjell på å ha kjæreste og gifte seg. Kjæreste, jeg vil si 15. Gifte seg når du finner den du har lyst til å gifte deg med. Jeg synes ikke det å gifte seg eller få kjæreste eller noe sånt er noe man bør rushe inn i bare fordi alle andre gjør det. Det synes jeg er helt latterlig patetisk. Jeg skal helt ærlig innrømme at jeg trodde aldri jeg kom til å gifte meg i en alder av... Hvor gammel var jeg? 25? Hvor gammel er jeg nå? 26. Ok, da var jeg 25. 24? 25. Hvor gammel var jeg når jeg gifte meg? Jeg var ung. Jeg trodde aldri det kom til å skje så fort, men så møtte jeg på en måte den mannen jeg visste jeg kom til å ende opp med uansett, så da bare ble det sånn. Så det er svaret mitt, når bør du gifte deg? Når det føles rett. Har du lyst til å dra til Japan siden du er så utrolig glad i sushi? Nei, kan ikke tenke meg at det er nødvendig å dra til Japan for det. Sushien her i California er helt fantastisk, så det jeg tror helt ærlig ikke jeg gidder det. Når du flyttet til USA, var det uvant å ha sånne runde håndtak på dørene? Ja, det var faktisk litt sånn rart. Men jeg synes faktisk det er litt sånn kult. Jeg vet ikke om det er veldig rart for meg. Det er ikke alle dørene som har det her, bare så det jeg har sagt. De aller fleste har det. Og når jeg kom hit så var jeg litt sånn, runde håndtak. Og mannen min bare, feiler det deg.
Kommer du til å slette YouTube-profilen din? Nei. Hvorfor skulle jeg det? Nei, ikke det hele tatt. Hvis det går rykter om det, så nei. Liker du at 10-åringer leser bloggen din? Jeg liker at alle leser bloggen, men jeg er ikke noe sånn der aldersrasist, med mindre du er 2 år, men det antar jeg du ikke er, for da hadde du logisk nok ikke klart å lese den. Jeg setter pris på dere alle sammen, jeg. Det spiller ingen rolle hvor gammel du er. Jeg liker en gutt i klassen min, men jeg tror han har kjæreste. Alle i klassen sier vi er det perfekte par. Hva synes du jeg skal gjøre? Kan du ikke bare spørre han da? Hei, har du kjæreste? Hvis det er litt sånn flaut, så får du noen andre til å gjøre det for deg. Så, eller så sender du han en melding, eller så ringer du han anonymt, eller så legger du en lapp på pulten hans hvor du spør. Fordi han kommer sannsynligvis til å se lappen og tenker, hva faen er det her? Og så kommer han til å skrike ut, hvem har lagt den lappen her? Og så kommer det til å komme frem om han er kjæreste eller ikke. Der tenker jeg vi stopper med spørsmålene. I stedet for å ta ukens kommentar, så kommer jeg til å ta en litt sånn, et litt sånn langt spørsmål. Fordi når jeg fikk det spørsmålet her, så tenkte jeg, hva faen er det med feil folk? Så jeg har litt lyst til å svare. Jeg har et litt annerledes problem. Det er en gutt som tydeligvis er forelsket i meg, som hele tiden vil at jeg skal være med han inn på do. Jeg liker han ikke, og jeg vet virkelig ikke hva han vil med meg. Det vet jeg. En gang dyttet han meg faktisk inn på do, men da gikk en lærer forbi og sa at det bare var lov med en på do. Vet du hva jeg kan gjøre for faen til å slutte? Bank dritten ut av han. Ikke gjør det. Gå til lærer, gå til rektor, gå til hvem som helst som er voksen på skolen din og si hva han gjør, fordi det her er rimelig veldig alvorlig. Det er ikke noe å tulle med, og det er ikke morsomt eller noen ting. Så snakk med noen voksne så fort som overhovedet mulig. Det han gjør er ikke lov i det hele tatt. Det er kvalmt. Jeg blir forbannet, ja. Når jeg leste den kommentaren, så blir jeg faktisk forbannet. Så snakk med noen ASAP, det betyr as soon as possible, det visste dere. Sånn at de kan faktisk snakke med han, eventuelt foreldrene hans, og få han til å gi F i det, fordi det er helt, helt jævlig. Hvis du synes det er teit å snakke med lærere eller noen på skolen fordi det er litt sånn kleint, snakk med moren eller faren din. De kommer definitivt til å ta tak i dem om du forteller det til dem. Jeg tror det er ingen foreldre som ikke kommer til å ta tak i noe som er så alvorlig. Så snakk med noen fort. Der tenker jeg vi stopper, men jeg har en ting jeg har lyst til å nevne, som jeg skrev i hverdagsbloggen min, men det er jo ikke alle av dere som leser den, åpenbart. Så jeg tenker jeg bare tar det sånn veldig kjapt nå. Fordi jeg har fått seriøst bøttevis av mail og kommentarer og Twitter-meldinger og Instagram-meldinger, og herregud så mange meldinger jeg har fått, av folk som ber meg om råd, som på en måte er litt av en lengre... Hæ? Hva prøver jeg å si nå? Folk som ber meg om råd, kommentarene er ganske lange, og jeg har litt lyst til å utdype. Jeg hadde det i denne spalten tidligere, men fordi jeg vil ikke lage videoer som er på en måte 20 minutter lange. Og jeg vil på en måte utdype veldig når jeg gir råd, så derfor så kommer jeg til å starte en egen rådspalte her på YouTube, hvor jeg rett og slett gir råd til de av dere som har sendt meg spørsmål, og det er sinnssykt mange av dere. Jeg håper å krysse fingrene for at jeg faktisk kan bidra med noe positivt, kan hende her blir en total fail, at jeg ikke har noe å komme med i det hele tatt. Men jeg tenker som så at, kanskje? Jeg har i hvert fall opplevd mye dritt, og jeg har vært ung og usikker, og hatt det kjipt, og vært selvskader, og hatt spiseforstyrrelser, og vært deprimert med hele den fine rekken av problemer. Så jeg tenker at, Kanskje kan noen ord fra meg hjelpe i en eller annen situasjon. Jeg kommer ikke til å ta på meg sånn, hei, jeg har lyst til å ta livet av meg, hva vil jeg gjøre? Fordi det er såpass alvorlig at du må snakke med en fagperson. Men litt sånn, hei, kjæresten min gjør ditt og datt. Jeg kan prøve. Så det kommer så fort jeg får orden på meg selv. Så snakkes vi igjen veldig, veldig snart. Ha det bra! Jeg tror kanskje derfor det er... Jeg klarer ikke å si den setningen her, ja, faen! Jeg tror kanskje derfor det er... Åh, Jesus.